Har du hørt om ChatGPT eller andre språkmodeller? De har blitt kjempepopulære. Men hva er de egentlig? Tenk på det som en datamaskin som har lært seg å forstå og skrive tekst. Det er det vi kaller KI, kunstig intelligens. En type teknologi som prøver å etterligne hvordan vi mennesker tenker og lærer. På samme måte som du lærte å snakke ved å høre tusenvis av setninger som barn, har disse KI-modellene blitt trent på milliarder av tekster fra internett. Det er derfor vi kaller dem store språkmodeller. Mengden tekst de er trent på er helt enorm. Det finnes forskjellige typer språkmodeller. Noen er små og enkle, mens andre, som ChatGPT, er veldig avanserte. De kan svare på spørsmål, skrive historier, oversette mellom språk og til og med hjelpe med lekser. Men de er ikke magiske. De gjør bare sitt beste for å finne passende svar basert på all teksten de er trent på. La oss se på hvordan disse KI-språkmodellene egentlig fungerer. Det er faktisk ikke så komplisert som mange tror. De lærer ved å analysere tekst. Masse tekst. Tenk deg at du skulle lese alle bøker, artikler og nettsider som finnes. Det er mengden informasjon disse modellene er trent på. Men hvordan lærer de egentlig? Jo, de gjør det samme som når du gjetter neste ord i en setning. For eksempel, en dag har 24 timer. Akkurat som du kunne gjette timer fordi du har hørt denne setningen mange ganger før, lærer KI-modellene språkmønstre. De lærer hvilke ord som ofte kommer etter hverandre. Hvordan setninger vanligvis er bygd opp. Hvilke ord som betyr omtrent det samme. Hvordan ord kan bety forskjellige ting i ulike sammenhenger. Det er som å ha verdens største puslespill av ord og setninger. Når vi stiller et spørsmål, leter KI-modellen gjennom alle disse mønstrene for å finne det som passer best som svar. Men husk, de tenker ikke som oss. De gjenkjenner mønstre i tekst og finner det som statistisk sett passer best sammen. La oss nå se på hva disse KI-språkmodellene virkelig er flinke til. De er eksperter på å jobbe med tekst. La meg gi deg noen eksempler. Hvis du ber dem skrive en historie om en modig katt, kan de lage en fin fortelling. Hvis du har en komplisert tekst om fotosyntese, kan de forklare den sånn at en 10-åring forstår den. Hvis du skriver «jeg er sulten», kan de oversette det til mange språk, og det vil høres naturlig ut på hvert språk. De er også flinke til å tilpasse seg. Spør du om dinosaurer, kan svare både som til en 5-åring og som til en forsker. Det er som å ha en samtalepartner som alltid møter deg på ditt nivå. Men nå kommer vi til noe veldig viktig. Hva KI-språkmodeller ikke er så gode på? Det viktigste å forstå er at de kan gi feil informasjon, selv når svaret høres veldig overbevisende ut. De kan blande sammen fakta, eller til og med finne på ting. Vi kaller det hallusinering. De prøver alltid å gi et svar, selv når de egentlig burde sagt «dette vet jeg ikke sikkert». Tenk på det som forskjellen mellom å kunne alle ingrediensene i en oppskrift og faktisk ha smakt maten. KI-modellene kjenner ordene og mønstrene, men de forstår ikke virkelig hva ting betyr. De kan bare vite om ting som fantes i tekstene de ble trent på, akkurat som en gammel lærebok ikke kan fortelle deg om dagens nyheter, kan ikke KI-modellene vite om nye hendelser. La oss se på et spennende bruksområde. Hvordan vi kan bruke KI-språkmodeller når vi lærer språk. Tenk deg at du lærer norsk. Du kan øve på enkle samtaler. Hei, hvordan har du det? Få forklart hvorfor man sier en bil og ikke et bil. Få oversatt og forklart ord du ikke forstår i en tekst. Øve på å skrive enkle setninger og få tilbakemelding.
Det er som å ha en tålmodig lærer som alltid er der for å hjelpe. Er du nybegynner? Den holder seg til enkle ord. Er erfaren? Da kan den utfordre deg mer. Men husk, bruk KI som et hjelpemiddel, ikke som den eneste kilden til læring. Den kan gjøre feil. Så det er lurt å dobbeltsjekke med lærebøker eller lærere. KI-språkmodeller er fantastiske verktøy som kan hjelpe oss på mange måter. Som med alle verktøy er det viktig å vite både hva de er gode på, og hvilke begrensninger de har. Når du nå vet hvordan de fungerer, kan du bruke dem smart og få mest mulig ut av dem. Kanskje du vil prøve å lære et nytt språk, få hjelp til å forstå en vanskelig tekst, eller utforske kreativ skriving. Mulighetene er mange, det er bare å sette i gang.